Ikke noe problem, for du vet hvor mange ansatte bedriften har. Hvis bedriften øker antall ansatte, eller øker behovet for datatjenester, så kan du planlegge så du kan kjøpe kraftigere maskiner. Men for nettapplikasjoner så kan du kanskje risikere at suksessen kommer veldig fort, og at med et nytt produkt at du får uendelig mange flere brukere enn det du hadde før. Før var dette et problem. Serverne hadde begrenset kapasitet. Det var kostbart å skaffe flere servere. Det tok lang tid å bygge det opp. I dag har vi langt på vei løst det her. Vi bruker sånne serverfarm. Vi setter opp da nettverk av maskiner. Og så har vi en maskin som kan fordele oppgavene mellom de andre. Så har du for liten kapasitet, så kan du bare til å kjøpe flere maskiner. Du har altså en fleksibel struktur. Google gjør det her. Yahoo gjør det her. De har da millioner av helt enkle maskiner, og så har de noen maskiner som fordeler jobben mellom disse maskinene. Og veldig mye skjer i parallell. Så når du gjør et Google-søk, så er det mange, mange maskiner som tar CD-søket, så deler de opp seg imellom, og derfor får du hurtig svar. Cloud-tjenester får du enda en fordel, fordi at hvis mange kjøper datakraft i skyen, så er det mange brukere som deler på den samme datakraften. Og selv om du tidobler ditt behov for datakraft, så er du bare en dråpe i havet i den totale mengden, slik at du da kan jevne sånne ujevnheter, du kan jevne det ut på veldig mange brukere. Det er også den fordelen selvfølgelig at når bedrifter i Norge er oppe og går, så er de i USA, de sover. Så du kan dele døgnet opp, slik at du i stedet for å få toppbelastning mellom 8 og 4, så får du en jevn belastning hele døgnet, fordi at du server bedrifter både i Asia, i Europa og i USA. Så du utnytter det at jorden går rundt. Så cloud løser mye av de problemene her. Da har du den ekstra kapasiteten om du skulle trenge den. Så det som var et kjempeproblem for 10 år siden, er et mye mindre problem i dag. Delvis på grunn av kraftige servere, delvis på grunn av sånn serverfarm-organisering, og selvfølgelig i stor grad på grunn av sånne skytjenester. Jeg hopper litt her. Papirløse samfunn, det har vi snakket om siden 70-tallet. Det har ikke slått til. Grunnen til at papir har vært praktisk. Nå mener jeg det skjedde. Jeg bruker printer sjelden. Hvorfor det? Jeg leser stort sett ting på skjerm. Men det er ikke alt. Men jeg leser mye mer enn før på skjerm. Jeg skriver ut mye sjeldnere. Og selvfølgelig, når du først har data elektronisk, så er det mye lettere å flytte i elektronisk form enn på papirform. Når jeg skal lese store ting, da synes jeg det er greit å ha det på papir, eller på en sånn e-bokleser som vi skal snakke litt om. Her har jeg satt på en del fordeler og ulemper med papir kontra skjerm. Når det gjelder lese, så papir har høy kvalitet. Og bitrepresentasjon, altså digitalt, er det vi kaller akseptabel kvalitet. Men skal du lese mye, så er det nok en fordel å lese det på papir fremfor på en dataskjerm. Det er litt avhengig av utstyr. Hvis behovet ditt er sort-hvitt, så kan du få en sånn e-bokleser, en Kindle, og dermed da dekker langt på vei nesten samme kvalitet som papir. Hvordan presenterer vi papir? Jo, som bøker, i ringpermer, som ark. Hvordan presenterer vi det elektronisk? Jo, på en eller annen form for skjerm, en tablet, eller en prosjektor, sånn som her. Men vi er mye mer fleksible. Hvis vi skal ha kontinuerlig oppdatering, ikke så enkelt på papir, du må printe ut på nytt igjen. Lett her. Koblinger, de må være manuelle. Se side 14, se kapittel 32. Her kan de være automatiske med hypertekst. Spesielt viktige manualer, der du skal ha koblinger frem og tilbake. Det er så nyttig med hypertekst i manualer at du veldig sjelden finner manualer på papiret. Det er mye lettere å ha linker, elektroniske linker. I tillegg kan du søke i manualer som er elektroniske. Hæ? Søken på papir, manuell, automatisk.
lagring, manuell. Stort problem for store samlinger, sånn som bibliotek. De må ha masse hyller, og de må ha et katalogsystem. Elektronisk har du automatisk lagring, ubegrenset kapasitet i praksis. Kopiering, halvautomatisk, sett i gang kopimaskinen. Her automatisk. Kopiere en fil, koster ingenting. Utsending, trykke og sende i posten over nett. Eller på en CD eller DVD. Kan leseren kommentere, ja, med blyant. Kan taste inn. Multimedia, niks, ja. Simuleringer, ingen mulighet, ja. Konvertering til andre medier, yes. Har du elektronisk, kan du konvertere til hvilket slags medium du vil. For eksempel kan du vise det her på en skjerm eller på mobiltelefon. Hva slags utstyr trenger du? Ingenting. Det er en fordel med papir. Det har sin egen leser. Har du en papirbok, så trenger ikke du en leser. Papirboken kommer med sin egen leser. Her må vi ha et eller annet dings for å se det som står der. Datamaskin og en skjerm. Og vi må ha strøm. Dette er den store forskjellen mellom bøker og CD-er. Musikk på en CD, da måtte du ha utstyr her og her. Så den ulempen har du ikke på med musikk, men med papir så har du den fordelen at papirboken er synlig slik den er. Hva slags kompetanse må du ha? Her må du kunne lese, her må du kunne lese, og så må du ha såpass mye peiling at du klarer å laste ned og åpne og så videre. Men hvis vi summerer opp, så er det i dag kun én vesentlig fordel med papir. To vesentlige fordeler. Høy kvalitet og trenger ingen enhet for å leses. Det gjør selvfølgelig at papir kommer til å være der alltid. Det er situasjoner der vi er veldig glad for å slippe en sånn enhet, men det er ikke sikkert at det blir så forferdelig mange anvendelser. Så digital form har alle fordeler med unntak av lesekvalitet og at den ikke trenger en enhet. Men den dempes. En sånn Kindle har 3 ukers batterilevetid. Da er det ikke noe problem med lading lenger. Og den har lesekvalitet som er nesten ikke også papir, slik at den begynner å sammenligne. Men det har begrensning. Lite format, kun sort-hvitt. Så derfor trenger vi fortsatt printere, og derfor selger fortsatt bøker og aviser på papir. Men ny teknologi, som dere skal se på i øving 2, kan endre på det her. Vi skal komme tilbake i neste kapittel, som kanskje blir i morgen, for å si litt om sånn elektronisk blekk. Her er sånn nytte, fordel, figur, som økonomien liker. Her har vi fordeler eller kostnader. Her har vi det som kreves for å komme ut. Og så har du en slags optimal punkt her, der du har en høyest mulig nytte og lavest mulig kostnader. Så det er alltid kostnader forbundet med å bruke teknologi. Det må vi være klar over. Du skal ha utstyr, programvare, opplæring, drift, vedlikehold. Derfor må det være klare fordeler før teknologien tas i bruk. Masse forsøk på å innføre teknologi, så aldri har vært noe suksess, fordi kostnaden ikke har stått i forhold til gevinsten. Så ikke lag applikasjoner med bare marginale fordeler, det er moralen her. Men det er ikke noe problem, for nesten alle applikasjoner så er det store fordeler å ta i bruk IT. Nyttekostnad. Digital kjøkkenvekt er mye mer nøyaktig enn den analoge, men denne trenger batteri. Så du kan oppleve at, oi, kjøkkenvekten virker ikke. Mens den gamledags mekaniske vekten alltid ville virke, men var ikke så nøyaktig. Så det er fordeler og ulemper. Hvis du sjelden reiser med fly, da er det kanskje ikke bryr verd å bestille billetter selv på internett.
Da ringer du heller til Ving eller Berg-Hansen, og så bestiller du en billett, og så betaler du 150 kroner i gebyr, men sannsynligvis får du en bedre løsning enn du selv skulle forsøke å bestille uten av kompetanse. En ny mobiltelefon kan ha så mange avanserte funksjoner og så komplekst grensesnitt at noen kan ha problemer med å ringe ut og ta telefoner. En del eldre har jo problemer med smarttelefoner. Men i hvert fall har de problemer med digital-TV. Der du før hadde en sånn hvit knapp, elfenbensknapp på TV-en der du trykte på og av, så har du nå fått et hav av muligheter til å feile. Jeg vet om eldre som kun ser på NRK 1. Hvorfor det? Jo, for de tør ikke skifte kanal, for da får de blåskjerm. Og jeg ser hjemme også. Jeg stadig vekk så skal du skifte, sitter du med denne TV-kontrollen, du skal skifte fra kanal 1 til 2, trykker du 2 på den, og så blir det blåskjerm, og så tenker du pokker det, og jeg må trykke på den dekodeboksen. Og det har de rotet det til. Altiboks. Jeg husker min mor fikk sånn altiboks, og det var det siste hun så på TV. For den klarte hun aldri å komme forbi. Jeg forsøkte å lage sånn, kjøpe sånn Klaas Olsson fjernkontroll med én knapp som TV på, men det forutsatt at jeg kunne kjøre standard skript. Men så kom altiboks med sånn reklamemelding, sånn, vil du kjøpe en ny kanal? Og da fungerte ikke det skriptet mitt. Det der var snakk, altså, for de som er litt teknisk, så forstår forskjell på dekoderfjernkontroll og TV-fjernkontroll, og for blåskjerm, så vet du pokker ta, jeg må bare gå tilbake og så må jeg velge kanal. Men for folk som ikke forstår det her, så er det et kjempeproblem. Det du skulle gjort var jo å lage en liten boks med hvit elfenbenknapp som stod på og av. Og så kunne du kanskje få lage litt mer avansert, du kunne ha TV2 på og av, NRK på og av, men en knapp du trykte på, altså. Så ikke heller den kommunisere med den altiboksen, eller TV-en, eller riksdekoderen. Men det er et problem, så ikke de har tenkt gjennom, altså. Nå så jeg at gjennomsnittsalderen for de som er på NRK 58 år, så de blir jo midt i målgruppen, altså sånne 70-80-åringer, så de burde egentlig tenkt på det. Så digital-TV har skapt masse problemer, spesielt for eldre. Og det er problematisk, altså. Jeg trykker stadig vekk feil knapp, men så jeg har i hvert fall mulighet til å redde meg inn igjen, men de har ikke mulighet til å redde seg inn. Ny teknologi, nye problemer, mange muligheter med mobilteknologi, batterikapasitet, dekning, skjermstørrelse, tastatur, lite tastatur, båndbredde, pris på bruk av nett, copyright, eksempel i forbindelse med nyttjenester, mangler standarder. Men vi får bedre løsninger. Dette var verre for 5 år siden enn i dag. Batterikapasitet er kanskje det store problemet i mobiltelefonen. Du må lade hver natt. Dekning er blitt bedre. Skjermstørrelsen med trykkfølelse som skjerm, så har du en rimelig bra skjermstørrelse. Du kan lese nettsider og bøker og sånne ting på denne. Tastaturet, ja, det er ikke godt, men det er akseptabelt et sånt visuelt tastatur. Båndbredde blir bedre. Men selvfølgelig veldig ofte så tenker du sitter i vente en kø og skal du surfe litt på nett, og så er det så elendig dekning at det nesten ikke det er bare en frustrasjon. For nettet krever at du har en viss hastighet. Copyright kan bli et problem, vi har snakket om før. Men vi får også standarder som er blitt bedre. Så ting fungerer etter hvert. Problemene blir dempet. Og så er vi selvfølgelig, vi har så mange tjenester som er viktige for oss. Og stort sett så virker det bra, men av og til har du problemer. Pris på bruk av nett for eksempel går dramatisk ned. Vi betaler 200 kroner om måneden, så kan du bruke så mye du vil i praksis. Eneste problemet er pris på bruk av nett i utlandet kan fortsatt være et problem. Hacking. IT blir en viktig del av samfunnet. Da blir den også utsatt for angrep. Av de som bare vil forsøke seg, de som utfører hærverk, og tyveri av kjeltringer og av terrorister. Så hacking er blitt et farlig problem. Virus er et problem. Men nå kanskje hacking det største problemet. For vi får bedre sikkerhetsprogrammer som klarer å identifisere disse virusene. Men det har vært masse angrep på norske bedrifter. Og ofte skjer det i form av sånne phishing-e-poster med vedlegg. Og så når vedlegget starter opp, så kjører så ondsinnet programmer. Og det er greit hvis du får en sånn tåpelig melding, du har vunnet en premie i et lotteri du alltid har deltatt i,
eller fra banken din skrevet på dårlig norsk. Men hva hvis du får relevante meldinger? De sa jo at nå i forbindelse med en oljekonferanse, så var det veldig mange Statoil-folk som fikk meldinger om den konferansen, innlegg, program ved konferansen vedlagt, stod det. Da begynner det å bli farlig. Og det var mange som hadde trykt på den da. Sikkerhet blir viktig. Vi får sikre programvare. Man har jo stort sett klart da å løse virusproblemet, men hacking er fortsatt et problem. Litt fordi at de hackerne er blitt mer kompetente, og de er mer kanskje ond vilje, enten i kriminelle nettverk eller andre land, forsøker også å hacke inn på ting. Det er litt som utvikling av biler. Funksjonalitet var viktig de første 70 årene, ca. fra 1900 til 1970. Til å begynne med var det for bil til å gå, så var det til å produsere den billig, så var det å lage flotte design, og så kom jo sikkerheten inn på 70-tallet som et argument, og i dag er sikkerheten blitt viktig. Så det tok litt tid før sikkerhet ble argument med biler, og det har vært tatt litt tid før sikkerhet ble argument med dataprogram. Elektronisk krigføring. Ideen er å ta ned motpartens internettforbindelse, webserver, satellittforbindelser, GPS-system. Det er ikke for ingenting at EU lager sitt eget GPS. De vil ikke være avhengige av det amerikanske. USA er ferdig med å bygge opp en fjerde enhet, altså i tillegg til her marine og flyvåpen. Så USA er ferdig med det. I Norge har vi så vidt begynt. Det har vært noen eksempler på sånn cyberwar. Når russene gikk inn i Georgia, så angrep russiske hackere Georgia sine nettsider. Men USA er i ferd med å bygge opp et sånn cyberforsvar eller cyberangrep. Det var begge det da. Skal vi se, vi går baklengs her kanskje. Ok, for å konkludere, det er problemer med å ta i bruk ny teknologi. Kostnader, brukeropplæring og brukerfeil, feil i program og maskinutstyr, hacking, større sårbarhet. Men fordelen må avveies mot ulempene, og etter hvert som utviklingen går, så får vi lavere priser, bedre systemer som er lettere å bruke, brukerne blir mer kompetente, vi får redusert feil, ikke minst i maskinutstyr, som er mye mer pålitelig enn før, også i programmer. Vi forsøker å takle hacking-problemet, som kanskje er det største problemet vi har nå. Vi kan takle sårbarhet med dupliserte anlegg. Så det poenget er, minimalisere ulempene slik at du står igjen stort sett med fordelene. Så disse faktorene er ikke hinder for å ta bruk ny teknologi, men kan være en bremse. Yes! La oss ta den til slutt. Øker risikoen med å ta programvare ombord i fly? Hva tror dere? Hva ser problemet? Er det bedre at piloten har full kontroll? Eller skal vi la programvaren få mer kontroll om å bo i flyet? Jeg kunne sagt ferger også da. Nei, poenget er at en pilot kan ha en dårlig dag, men programvaren ikke har en dårlig dag. Selvfølgelig blir du avhengig av teknologien, men det du må ha da er dupliserte maskiner om bord, så den programvareavhengigheten blir mindre. Du kan redusere det. Du kan teste programmer nøye på forhånd, slik at du vet at de virker. Du tester de i alle mulige situasjoner. Airbus var pioneren til å ta i bruk programvarefly. Nå er det litt interessant, fordi at kontrollsystemene for Airbus lages i et firma borte i Kalifornien og New Mexico. Og kontrollsystemet for Boeing lages av det akkurat samme firma. Det er altså et firma som er spesialist på programvare ombord i fly. Men de lager det i separate grupper. Så det skal ikke være noen sånn konkurransevridning eller overflyt av ideer fra de ene til de andre. Men Airbus sa det at når de begynte med programvare tidlig fly, at dersom datamaskinen kan styre flyet uten et problem, så gjør det det.
Mens Boeing lenge stod på at the pilot is the final authority, så altså piloten skal ha bestemme. Men det viser seg da at Airbus sin linje har vunnet frem. Hvis piloten gjør ting opp i luften som piloten ikke bør gjøre, for eksempel ved å skru av motorene, så får han ikke lov til det, eller hun får ikke lov til det. Datamaskinen vil da passe på at flyet har nok fart til å holde seg i luften. Nå kan piloten trykke på en sånn override-knapp, der piloten da sier «Nå tar jeg over kontroll». Problemet er det fare øker risikoen. Nei, stort sett så blir det tryggere når datamaskinen tar over. Unntaket er, som vi så på denne der Air France-flyet som falt ned over Atlanterhavet, hvis teknikken ikke fungerer. Så hvis du ikke får vite fort flyet flyr, hva slags retning flyet flyr i, hvordan flyet ligger i luften, da blir det vanskelig for datamaskinen å styre flyet. Man kunne tenke seg at en pilot som hadde styrt flyet over Atlanterhavet manuelt, hvis da fartssensorene falt ut, så ville ikke det være noe problem. Problemet var her, fartssensorene falt ut, pilotene klarte ikke å overta. Så det er en type feil som vi ikke ville hatt før, som vi får nå. Men jeg tror at hvis du hadde automatisk styring av fly eller ferger, så ville det skje færre ulykker. Selvfølgelig har du fortsatt problemet med at datamaskinen sier revers, og så er det en teknisk feil, så trøster han ikke går i revers. Akkurat samme problemet du har i dag, at kapteinen sier revers, men trøster han går fortsatt full fart forover. Det er et problem du vil ha uansett. Men du unngår sløvhetsfeil, som er kanskje en veldig stor feilårsak i mange tilfeller. Jeg tror at vi kan lage tryggere biler med å ha mer sensorer i bilene. Automatisk avstand til bilen foran, automatisk stopp ved rødt lys, advarsler hvis du kommer over i motsatt kjørefelt, nekter deg å svinge til venstre hvis du kommer bilen imot. Det er en hel haug med sånne ting du kan legge inn i biler som gjør at det blir tryggere å kjøre bil. Helt klart. Men som sagt, ulempen er da at på motsatt side får du litt sløvere sjåfører som da kanskje ikke er i stand til å ta over når de må. Bil har jo den fordelen at du kan alltid bremse ned og stoppe, men fly kan ikke du bremse ned og stoppe. Men det er det at et program kan kontrolleres på forhånd, det er det som er poenget. En flyger kan på en måte ikke kontrolleres på forhånd. All erfaring viser at jo mer automatikk, jo færre ulykker. Så Airbus bestemte tidlig at datamaskinen må få lov å ta over kontrollen hvis han finner det for godt, og nå er det vel sånn i alle fly. Men som sagt, piloten har mulighet fortsatt til det sånn overrider. Men når de spør pilotene, likte du å fly sånn som det var før, eller liker du å fly sånn som det er nå, så sier nesten alle at de vil ha det sånn som nå. De føler seg tryggere. Før kunne de gjøre en liten tabbe, så fikk alvorlige konsekvenser. Nå kan de ikke gjøre det, i hvert fall ikke utenfor advarsler. Så det blir roligere og tryggere å fly, mindre stress. Det er jo litt også det som jeg merker selv i båten min. Når jeg kjører langt, så kjører jeg på autopilotet. Nå er den autopiloten min veldig enkel, da den kan stort sett kjøre på en kompasskurs. Men når båten styrer seg selv, så kan jeg bruke tiden på å se etter staker og skjær og fyrlykter og se på kartet. Så du får bedre tid til å planlegge når detaljene blir tatt av datamaskinen. Og sånn er det selvfølgelig å bo i fly også. Da er vi ferdig her. Skal vi si litt om... ikke om aviser. Da skal vi snakke litt om elektronisk blekk etter hvert. Yes, vi så litt på det her i sted. Digitalisering av tekst.
her har vi da skilt på forskjellige typer tekster. Manualer. Høy. En stor fordel at de er lett å oppdatere når de er elektronisk. En stor fordel at det er automatiske linker. Det er en stor fordel at de er søkbare, og også en fordel at du kan vise dynamikk. Du kan vise operasjoner dynamisk med animering inni manualen. Så med manualer, store fordeler med å gå fra papir til elektronisk. Derfor er alle manualer i dag elektroniske. De finnes nesten ikke på papir. Før, hvis du var nede på IT-senter, så hadde de hyller på hyller med dokumentasjon av de dataprogrammene og datamaskinen de har. Nå ligger alt på nett. Lærebøker. Middels fordelmøte kan oppdateres. Det er litt avhengig av type lærebøker. Noen er veldig greit, sånn lærebok i geografi eller historie. Kan du legge på nye ting, men det kan til en kostnad å oppdatere også. Stor fordel med Hypertext. Se kapittel 10, se denne artikkelen. Klikk på linken, du får se den. Middels på søking. Vel, litt avhengig av lærebok. Noen ganger vil det være kjempeflott å kunne vise animasjon. For eksempel i en lærebok i fysikk, så kan du vise pendelforsøket i læreboken. Du kan vise friksjon, sånn biler som kjører rundt krappe svinger. Du kan gjøre en del eksperimenter i selve læreboken hvis du hadde en dynamisk lærebok. Ulempen er selvfølgelig det er dyrt å lage sånne ting. Andre bøker. Kriminalromaner Jo Nesbø. Er det noe vits at de blir oppdatert? Ok, du kan få fjernet noen trykkfeil hvis du laster den ned. Kindle har det sånn. Når jeg skal lese en bok om igjen, som jeg leste før, så kan jeg få en ny versjon der det er rettet en del trykkfeil og oppdatert et forord og en del sånne ting. Men det er ikke så veldig viktig. Hypertext? Nei. Du vil ikke bruke det i en vanlig kriminalroman. Søking? Liten interesse. Animasjon? Nei. Vitenskapelige artikler? Viktig at det er lett å oppdatere. Linker er veldig viktig. Søking er viktig. Ikke så veldig, vi er ikke så flinke til å bruke nye animeringsteknikker, men det er helt klart at her de blir elektroniske. Andre tidsskrift, Bonytt og Hus og Hjem og Hytteliv og sånne ting, ikke så veldig stor interesse. Men du kan få en del tidsskrift elektronisk. Da lager de deg en del animasjoner, de kan vise videoer inn i tidsskrifter, du kan få dynamisk reklamer, 3D-effekt. Det er så vidt kommet, ikke brukt i særlig stor grad. Aviser, middels overalt. Men her ligger jo fordelen på andre siden, at du slipper å trykke og slipper å sende ut i bud. Men vi ser at der fordelen er størst, der og der, så er alt blitt elektronisk, så å si. Skjermkvaliteten avgjørende, sa vi. Får vi papirkvalitet på skjermer, kan vi utnytte digitaliseringsfordeler på alle måter. Elektronisk blekk, hva er det for noe? Jo, det er her teknologien. Det er noen runde plastkuler. På de plastkulene så ligger det svart belegg og et hvitt belegg. Og det er magnetiserbart. Så med å sette på en strøm over her, så kan du få det svarte frem eller det hvite frem. Så her har du hvitt piksel, grå piksel, svart piksel. Så med å endre på ladningen her, så flytter du de frem og tilbake. Når du har flyttet de, så blir de stående og krever nesten ikke strøm på hver den posisjonen. Så en sånn digital eller e-bokleser med elektronisk blekk krever strøm for å lage bildet, men når du først lager bildet, så kreves det nesten ikke strøm for vedlikeholdet. Da står det jo. Hvor kommer lyset fra? Jo, lyset kommer fra rommet og reflekteres på samme måte som om vi hadde papir. Dette er elektronisk blekk. Det finnes mange sånne enheter, men Amazon har sin Kindle-enhet som er en av de som er mest brukte. Og så har vi Barnes & Noble sin et eller annet på N, Nobs eller et eller annet sånt, jeg husker ikke hva den heter. Sånn ser det ut. Begrenset størrelse, sort-hvitt. Det er min Kindle med trykkfølsom skjerm.
Kombinere papirets leservennlighet med datamaskinens fleksibilitet. Spesielt nyttig der begge egenskaper kan utnyttes. Ok, på en bok, hva utnytter vi da? Om jeg kjøper boken på Kindle eller på papir, han er litt billigere på Kindle. Jeg får ham med en gang. 2-3 sekunder så laster han ned over et eller annet mobilnett jeg ikke vet noe om. Men det er en sort-hvit bok. Og alle diagrammer, tabeller i boken er fotografert ned fra A4 til noe sånn 10-tommer-format. Det blir knøvlete. Så nå bruker jeg det her jo for rene text-only-bøker. Romaner, fagbøker, text-only. Jeg leser den der Peter Piketty, Kapital i det 21. århundre, 650 sider. Den har masse tabellerfigurer, den kjøpte på papir. Da må jeg vente 4 dager på å få den fra Amazon. Hvis jeg har kjøpt den på Kindle, så har jeg fått den med en gang. Problemet er fortsatt ikke sort-hvitt det største problemet, men skjermstørrelsen. Så i praksis er kun en bokleser i dag. Og bøker som egner seg i sort-hvitt, og som ikke har for mye figurer, tabeller eller fotografier. Men det er en del bøker som faller den kategorien, og da er det greit å kjøpe dem på Kindle. Ja? Konverterer en automatisk bilder og sånne ting til sort-hvitt da? Hvis det var fargebilder, så ville han du få det i sort-hvitt. Ja. Som skyggebilder, da, gråtone. Ja. Det han også gjør at formatet blir jo nå, du får en del fleksibilitet. Du kan se store bokstaver eller små bokstaver. Så hvor mange sider er boken på? Det begrepet mister sin betydning på en Kindle. Hvis du bruker store bokstaver, er det mange sider. Hvis du bruker små bokstaver, er det få sider. Det er dynamisk layout. I sollys da? Ute for eksempel? Hva? Du sitter ute og leser med deg i sol. Vil du se? Ja, helt supert. Jeg kan ligge på stranden på Kreta og lese bok. Det som er fordelen er... Du ligger der på solsengen og så har jeg nettopp lest ut en roman, og det er tidlig på dagen. Så går jeg på Buy, når jeg søker og finner en ny roman, trykker nedlasting, så har jeg boken der uten å løfte meg fra stolen i det hele tatt. Og så kan du lade den før du drar hjemmefra. Trenger ikke mer lade den, for den holder 3 uker, og så lenge ikke jeg på Kreta. Hva? Du er helt avhengig, akkurat som papir, du er avhengig av lyset i rommet. Tenkte kanskje da jeg ville ha en sånn... Nei. Hele poenget er at du bruker den lyset, og det gjør at det blir mer behagelig å lese, men det blir sånn som her, svart på grått. Ikke som en vanlig papirbok, svart på hvitt. Kontrasten er ikke like god, men det betyr egentlig lite. Jeg har sittet og lest mange timer på en sånn, det er helt greit. Ja. Sånn leser du HTML da? Nei, de her bruker sitt eget format. Men hvis du går på der det er bøker tilgjengelig på nett, sånn som på prosjektgutenberg.org, så kan du få de i HTML, du kan få de som tekst, eller i Kindle-format. Så det er formatert for Kindle. Så jeg kan laste ned Hamsun sine bøker, eller Ibsen sine her, og se på det på en Kindle. Men det er flere andre. Nux heter vel den Barnes & Noble sin enhet som er tilsvarende. Det som er interessant er hva med denne blir tabloid og farger. For da er det ingen grunn til at vi lenger skal bruke papir. Da er det av papiret bare en eneste fordel, det at det kommer med sin egen leser. Men i og med at denne her er veldig batterigjerrig, og at du har 3 ukers ladetid, så er ikke det noe stort problem. Og enheten i seg selv ganske tynn, veier mye mindre enn en bok, så mye lettere å ha med seg rundt omkring, spesielt på flyer. Jeg finner ut det veldig praktisk å lese på en sånn, fremfor å ta med deg en stor pocketbok. Sant? Og det veier jo ingenting. Og du kan så mange bøker på den du vil. Og så har Amazon gjort noe genialt. De har inngått avtaler med nettselskap over hele verden. Så jeg vet ikke hvilket nettselskap som boken blir lastet ned på. Så i Norge er det en ting. Jeg tror hvis jeg er på hjemmenettverket mitt, så bruker de det. Men hvis jeg er utenom det, så bruker de et mobilnett. Om det er Netcom eller Telenor de avtaler med, det vet ikke jeg. Og det er ingen passord og ingen kreditkort. Du legger inn kreditkortet en gang. Så hvis du da finner boken med 2 søkeord, så trykker du buy, og det er en knapp, one click bookorder. Så det er skit enkelt. Finnes det nettleser på den? Den har ikke nettleser.
sønnen min har en annen med tastatur, og den har nettleser, og sønnen min bruker det når du utlandet, så har du gratis e-post. Ja, jeg har hørt noen det er gratis nett uansett. Ja, det er gratis nett, gratis e-post. Det er bare en sånn tilleggsfunksjon. Og han har den med tastatur, jeg har den her med trykkfølelse som skjerm, så jeg bare trykker her for å få neste side. Trykker der for å få menyen. Jeg har ikke de knappene der engang. Det er ingen, det er en knapp nedi her for å ta den på. Yes. Skal vi si litt om det, for det er litt sånn bakgrunn for øvingen. Nettaviser, kontinuerlig og enkel oppdatering, gratis distribusjon, tilpassningsmuligheter, tekstannonser, multimedieformater. Det der har ikke gjort så mye med. Altså, jeg går på NRK, jeg går på VG, og så finner jeg masse sånne kjendisnyheter. Det står et eller annet sånn interessant nyhet, sånn krig i Sudan, og IS har tatt over kontroll i Midtøsten og sånne ting. Det står sånn innimellom sånn kjendisstoff. Og så tenker jeg, det skulle vært mulig å sortert vekk det der. Jeg burde kunne gått inn på VG eller NRK og lage min profil og si at jeg er ikke interessert i det der kjendisstoffet. Det er om folk som deltar i programmer jeg ikke ser på, de er ikke interessert i. Men det klarer du ikke. De lager en side for alle. One size fits all. Og det er litt rart, jeg forstår ikke helt, at de ikke gir de muligheter til å tilpasse både annonsene og teksten. Jeg kunne sagt hva jeg er interessert i, så kunne de tilpasset annonsene til meg. Det er det Facebook klarer å gjøre. De klarer å vinkle annonsene mot din profil. Det er rart det ikke er nettavisen gjør det. De konkurrerer med papiraviser, konkurrerer ut noen papiraviser. I utlandet så er aviser som har eksistert i 200 år, blant annet Seattle Times et eller annet sånt, gikk inn her for noen år siden, 200 år gammel avis. Men det er vanskelig å finne gode betalingsmodeller. Reklame, jeg tror det har veldig begrenset effekt på nettaviser. Jo, den som de smeller midt i trynet på deg, så går over hele siden, og så er du litt irritert på for du får vekk, den har kanskje en viss betydning. Men veldig ofte sånne små bannannonser tror ikke du ser. Det er litt problemet med aviser, for det at først fikk avisene en viss nedgang i opplagstallet sitt, på grunn av nettavisene. Altså, du kan bo i Molde og klare deg uten busstikker nå, mer i dag enn før. Men det har sunket litt. Men så i år har reklameinntektene sunket dramatisk. Nesten halvert på enkelte aviser. Og hvorfor det? Jo, mitt svar er at vi leser aviser på en annen måte. Før kom du hjem, klokken 4, spiste middag, så tok du en lang kaffepause, fra klokken var 5, og til klokken var dagsrevyen begynte i 7:30-tiden, så leste du avisen. Men nå gjør folk så mye annet, at du blar gjennom avisen, og hva helsides annonser ser du fortsatt, men de små annonsene, det er null effekt. Og det tror jeg at de som betaler for reklame finner ut av. De setter en annons i avisen om salg i butikken, og ingen kommer inn ekstra enn det de hadde hatt. Null effekt. Så jeg tror enten må du kjøpe masse plass, eller så kan du bare gi opp. De folk har fått såpass mange konkurrenter om tiden sin, du er på Facebook, du er på Twitter, du gjør masse annet, så det å lese avis blir bare en av mange aktiviteter som du har liten tid på. Men det samme problemet har nettavisene. Du ser ikke reklame der heller. Pay-per-view. De forsøker nå å innføre betalingsordninger på avis. VG og Aftenposten har en sånn VG pluss Aftenposten pluss. Hvis du betaler ekstra får du se mer. Men de har problemer med å tjene penger på det der. De som har klart det, Spotify. Gratis tjeneste. Hvis du betaler 99 kroner i måneden eller hva det er, så får du en mye bedre tjeneste uten reklame. Men avisen har ikke helt klart det. Alle modeller prøves i dag, så de eksperimenterer. De avisen som har klart det, det er spesialaviser. Financial Times, New York Times sier at de tjener en del penger nå på abonnement. Det er altså virkelig gode aviser der folk betaler ekstra for å få stoffet. Men de som lider er selvfølgelig tabloidavisene, for de har der er nett så likt erfaring.
papiravisene forsøker å selge seg online. VG pluss, 600 kroner året. Men de har problemer med at dataskjermen ikke er helt egnet til å lese tekst, og heller ikke til å bla fort gjennom tekstet. Aftenposten kan du kjøpe e-avisen, Dagens Næring skal du kjøpe e-avisen. Nå sitter Buy and Read, der kan du kjøpe elektroniske PDF-utgaver av alle aviser i Norge. Tidsskrift og aviser. Så det hender hvis du er interessert i en lokalavis et eller annet sted, en artikkel i en lokalavis, så kan du altså du kjøpe den avisen på 25 kroner, eller akkurat den siden på 15 kroner. Så av og til skal jeg skrive noe i Bergens Tidende, da bruker jeg den for å se om det innlegget mitt er kommet inn. Og så hvis det er svarinnlegg, så kjøper jeg avisen der. Da. Men det er ikke noen stor interskilde. Det er mer unntak at hvis du er spesielt interessert. Men hvis vi får elektronisk blekk i tabloid og farger, da kan du komme ut på fokusbordet. Da ligger leseren din der som du lagt opp på to uker siden. Og så ligger dagens avis på den. Romsdals Budstikke hvis du vil, VG, Aftenposten, Dagens Næringsliv. Det ligger på den. Og det å lese på den er nesten som å lese på papir. Du har store sider som du kan skanne gjennom avisen ganske fort. Problemet med, jeg forsøkte å fortelle Aftenposten, snakket med dem med iPad på Aftenposten. Ja, artikkel for artikkel, helt greit å lese, men du kan ikke skanne avisen. Men når jeg åpner en stor avis, så ser du fort hva du er interessert i å lese, så leser du akkurat det. Så du har en innholdsfortegnelse over to ark. Med en tabloidleser, du får ikke begge arkene, du kan brette ut avisen, så er det dobbelt så mye, men du kan veldig fort skanne gjennom avisen og lese det du er interessert i. Hva er fordelen for avisen da? Jo, de slipper å betale for trykking, slipper å betale for papir. Det går selvfølgelig til helvete med Norske Skog, for de har avispapir som sitt produkt. Men vi får avisen med en gang. Sannsynligvis, jeg tipper at over halvparten av kostnadene med å holde en avis er til papir, trykking, distribusjon. Nå kan du egentlig holde avisen for halvparten. Da blir det kanskje mer interessant. Skal du ha et abonnement på Aftenposten, så er det 4-5 tusen i året. Dagens Næringsliv er 6 tusen i året. Halverer du prisen, så blir det kanskje mer interessant. Og så kan du kanskje få avisen tilpasset til dine interesser, både annonser, sted, værmelding for Molde, annonser for Molde, og en del lokale artikler. Så om 10 år kan du ha elektronisk blekklesere med farger tabloidformat. Vi har også snakket om å lage bøyelige sånne skjermer, så du kan rulle sammen og putte i lommen, bla opp på flyet, nesten som pergament. Da kan avisene distribueres digitalt. Men så er spørsmålet, betyr det bare at det som før var en avis på papir, nå blir en avis på skjerm, eller betyr noen endring i struktur? Her har dere mulighet til å tenke nytt. Akkurat snakket om, akkurat som Facebook får vise bilder i stedet for en sånn skjerm på nettet, det er ikke lett å se. Hva vil skje med avisverden hvis vi får den muligheten til å lese? Fremtidsavis er elektronisk, kan tilpasses lesergrupper. Det er rart ikke gjort i dag, det kunne jeg ønske meg. Da kan du få VG-Bergen, med litt bergensstoff, VG-Molde, New York Times-Norge, en norsk versjon av denne avisen. Men selvfølgelig, her har vi problemet at den er skrevet på engelsk, ikke alle leser engelsk, derfor ikke den engelske som New York Times presterer, den avanserte engelsk. Men denne her har jeg tro på. VG-meg selv, en tilpasset versjon for kunden. Så du går inn og så klikker du og sier hva du vil ha, og så får du en versjon som er tilpasset dine interesser. Du får selvfølgelig standardversjonen, men i tillegg får du mer stoff om ting du er interessert i. Er du en seiler, får du alt stoff de har om seiling. Sant? Lenge artikler om seiling enn det andre får. Sant? Er du interessert i mat, får du mer restaurantartikler, og så videre. Er du interessert i biler, får du mer bilstoff. Så der journalisten må kutte ned for å få bare plass til en liten artikkel,
så kan han ta med hele skiten for de som er bilinteressert. Så det at du leser en avis betyr ikke at du leser samme avis som de andre. Vi får hver vår tilpasset versjon. Men da har dere litt bakgrunn til denne her øving nummer 2 som dere skal levere på lørdag. NTB kan jo bli ganske viktig da. Ja, altså de som er kildene vil være viktige, de kan da sende ut til alle. Så problemet med NTB er at veldig mange kan, du kan stjele det. Før var jo det de som hadde nyhetskanaler. Nå kan du få like mye på Twitter og andre steder. Yes, men da fortsetter vi med det her i morgen. Ja.